under åpningen av Filet med K. Og her er det full fest, som du ser. Og vi skal ta og snakke litt med litt folk rundt omkring og eieren, og høre litt mer om merket og Filippa K. Ja, kan du fortelle litt om Filippa K? Filippa K er et merke som ble fundet i 1995. Det ble åpnet av, eller etablert av Filippa Knutsson og Patrik Kielborg, som da egentlig startet med å sy klær på kjøkkenet, og de dro da rundt omkring i Stockholm by og begynte å selge t-skjorter. Det var liksom sånn den veldig sped starten av Filippa K. Tanken bak det er at det skal være et enkelt design, men det skal være funksjonelt, og det skal være til en rimelig pris, da. Ja. Men bra kvalitet. Har du jobbet innenfor Filippa K lenge? Jeg har jobbet der i 2 år, og det har vært to egentlig veldig bra år. Det er et veldig voksende selskap, så vi vokser fort, og vi har store visjoner. Så det er gøy å være med på en sånn prosess, da. Det er det. Hva synes du om butikken da? Resultatet her er helt fantastisk. Og hvis man ser liksom sånn på butikken i seg selv, men også på bygget, så er liksom dette veldig Filippa K-stil. Det er enkelt, det er rent, og det er akkurat sånn som vi ønsker det. Og forhåpentligvis er det også i god kvalitet. Veldig fine klær, veldig, veldig flotte klær og fin butikk. Er det din stil? Nei, ikke egentlig. Men jeg skulle ønske det var det. Og det er sånn man kan kjøpe til stilfulle mennesker og ja, veldig bra klær. Det er mye svart, hvitt og grått, og jeg liker farger mye bedre. Ja. Du har jo kjempekul stil, kan du fortelle litt om den? Takk, takk. Farger. Jeg liker hiphop på 80-tallet. Finner klær jeg liker å gå med, så går jeg med dem. Ja, hva synes du om åpningen så langt da? Jeg synes det er veldig bra initiativ at Abe åpner en high fashion butikk her i Bergen. Ellers så liker jeg Filippa K. Og vi trenger det. Og Bergen begynner å bli bedre og bedre på moter, og det digger jeg. Vi skal slå Oslo. Hører du veldig mye om Filippa K ute i moteverden? Ja, det blir Filippa K, og spesielt Akne. Så det er mye, det er i hvert fall mye svensk design som florerer ute i verden akkurat nå. For det er inn med den enkle skandinaviske snittet, og det har Filippa K mye av. Hva synes dere om åpningen så langt da? Vi er kjempefornøyde. Det kommer masse folk. Kolleksjonen ser kjempefin ut. Vi er fornøyde. Vi er klar. Vi er ferdige. Vi ble ferdige. Det var på hengende håret, så det er kjempegøy å være klar og tilby Filippa K til bergenserne. Det var på tide. Har det vært veldig mye planlegging bak dette her da? Det har jo det. Nå er jo det. Vi er jo et team da, så vi er mange som har hjulpet hverandre. Og Filippa K har vært veldig profesjonell og flinke og lagt masse føringer for oss, så det har jo hjulpet oss å vite litt med retning og hvordan ting skal se ut og mer det visuelle da, så det er jo et stort konsept, de er blitt veldig store og internasjonale og vet hvordan ting skal se ut, så det har jo hjulpet oss å finne den visuelle formen vi har ønsket oss da. Har dere mange moteshower fremover? Ingenting som er planlagt, men hvem vet? Vi kommer kanskje til å ha noe med Nova, en annen konseptstår vi har i Strandgaten, som vi kommer til å ha noe på våren. Men for Filippa K sin del så tror vi ikke det blir noe før på sommeren.